Hallo alle sammen, og velkommen til episode 3 av VGD Top 5 Plays. Ja, jeg koser meg og gleder meg til å se klippene, selv om jeg har sett dem før. Og jeg håper dere koser dere til å se klippene som ikke har sett dem før. Så da det bare å sette i gang, hoppe i det, ta mosen, det uglen, som jeg liker å si. Nummer 5 Kim Kong, spiller Search and Destroy på Havana. Tomahawk, in the face, bruker den opp igjen, og enda gang in the face. Fint killcam, tror jeg det var. Det får vi dessverre ikke sett. Nummer 4 Vengeance 66. Demolition på Nukedown. Sniper. En no-scope collateral, hvis man skal si det på fagspråket. Hva var det der? Veldig fint. Nummer 3 så har vi The King of Marokkaners Classing. Tiki-taka. Hva var det jeg sa akkurat nå? Helt seriøst, det. Ja, det... Ja. Han spiller Headquarters på launch, og han vil holde disse gutta unna Headquarters til han og laget hans kan ta det over. Ja, i følge Theater så er det fire Headquarters som han må defende for øyeblikket. Jeg tror det en liten bug, men jeg ikke helt sikker. Han er ny for Headquarters, som jeg ikke vet. Han kaller inn Napalm-striken sin, og ja, kan du se om den kan hjelpe til litt grann med mission hans. Så det er bare kommet litt. Det var hele laget, det. Og en Napalm Strike, det ser man å si er en god måte å defende Headquarters. Ja. Ikke dårlig. Nummer 2 det Dolphy, parentes pluss spørsmålstegn. La oss se hva det for noe en minutt. Han spiller Search and Destroy på launch, og alle vet jo at Dolphy en rushegutt. Han bruker MP5-en sin med silencer på, med en Baraton Pro. Tatt ut 1, og 2, og 3, og 4 for quad-feeden i Search and Destroy. Det faen ikke ofte du ser. Unnskyld at jeg vann. Ser vi forresten denne spørsmålet her. Det Tiki-taka, som kommer rett etter Dolphy for å ta ut restene. Tenkte jeg kunne ta det med, siden det var det klippet bestod av. Og denne kan være den kjappeste runde Search and Destroy noen har sett, tror jeg. Men vinneren denne episoden, det Delle33, som akkurat her får beskjed om at han har siste gjenlevende spiller. Og you gotta do this, Marine, sier de. Nå skal vi se om Delle klarer å do this. Han har fått en tatt ut. Der, ja. 2. Og jeg tror de fleste skjønner hva som kommer til å skje, men så det fortsatt en nytelse å se på. Er det ikke det? Jo da. Han går fortsatt unna bomba, men han tatt ut av fjerde mann der. Så hadde de etter nukket han spiller mot er god eller ikke, det får vi en lade vite, fordi han skyter jo for den. Det ikke så god. Eller Delle god, kan man kanskje si. Men akkurat nå så skjer en ting som jeg litt usikker på. Om det var en bug i Theater, fordi så dere der, der gikk tida ut. Det er ikke noe timer left. Og da nå frem og skjer med at tiden snart ute. Jeg skjønte ikke helt det, men ja. Tror ikke Delle en hacker, så det er sikkert en bug i Theater. Uansett, skal vi se hva han gjør nå. Få tatt ut siste mann straks. Og der, ja, flott. Clutch ace på fagspråket av Delle der. Send inn klippen deres til Video Top 5 Plays på påmeldingtråden. Det har fortsatt noen del klipp som jeg kommer til å bruke i neste episode, mest sannsynlig. Som kommer til å være med i konkurrere i neste episode. Og jeg sier ha det med en fin måte å lære hvordan man får se det en plan på. Peace out. Пайплейн стендинг бай. Цель уничтожена.